er flere her. Ragde brøt seg inn på Litteraturhuset og limte bilder av seg selv på et maleri som viser andre norske forfattere. Selvfølgelig. Fordi at Anne B. Ragde skammelig forbigått. Altså, det har jo vært så lite Ragde-stoff i det siste, så det var på tide med litt mer. Altså, ingen snakker dritt om Anne B. Ragde. Her snakker vi om den kvinna som virkelig tør oss å slå på stortrommet. Nei, nå har vi beskyttet prinsessa din, da må vi kunne ta Ragde. Litt balanse får vi ha. Nei, vet du, la meg ha prinsessa Ragde i fred, da. Og så kan du ta resten. Anne B. Ragde, kom igjen da! Våkne opp, for han er som Knut Hamsun! Ja. Hvem er det deg forfatterinne fra Trøndelag? Ja, er det champagnerus? Det at hun gjør ting i champagnerus som gleder deg så enormt? Så jeg, alle klassikere er dypt interessert i litteratur. Her snakker du om noen av de menneskene som virkelig går blant oss, som er faen meg verdt noe, liksom. Hæ? Kom igjen! Hæ? Ingen viser Anne B. Ragde! Vi er ferdig med Ragde. Da ble jeg forvannet. Det er ikke riktig det som sier... Nei, det orker jeg ikke. Kommer du tilbake, eller? Nei. Etter at du er ferdig med å pisse, kommer du tilbake. Han skal bare pisse. Ja. Men vi kan vel fortsette mens han tisser.